Velkommen til Peppa Gris store fine hus. Peppa og hennes familie elsker å tilbringe tid sammen i huset. De har plass til masse gøy i Peppas store hus. Dra på eventyr med Peppa og mamma Gris i deres store røde bil. I bagasjerommet finner du alt du trenger for den koseligste piknik. I butikkene og online nå.